Mitt navn er Margit Trudler. Jeg er utdannet kamped for ganske lenge siden, og jeg jobber nå som førsteamanuensis ved Regionsenter for barn og psykiske helse ved NTNU. Jeg tok doktorgraden min tidlig i januar, og da har jeg vært med og forsket på behandlingsmetoden de utrolige årene. Det er også strømmetodikken. Og har sett veldig mye på generaliseringseffekter over i barnehage og skole i etterkant av den behandlingen. Og det er det prosjektet jeg kommer til å ha som bakgrunn også for det innlegget her. Jeg bommet skikkelig på anfallet her, men jeg ser at det er sånne statistiske beregninger på hvor mange kjente å dukke opp ord, så vi er strengt nå den i hvert fall. Er det flere som vil inn? Ja. Gå helt snorla inn i det store rommet. Ja, kanskje blir jeg litt trasig i det her, men det kommer sikkert å bli veldig varmt her også. Ja. Jeg fortsetter. Først si litt generelt om det her med atferdsproblematikk hos barn. Det som er med atferdsvansker, det er jo at det ikke bare barn som har atferdsvansker som har atferdsvansker. Alle barn har atferdsvansker. Altså, det er vanlig å ha ulike former for atferdsvansker i førskolealder særlig. Altså, vi vet alle av klassealderen, det er noen ting. Og det er ikke alltid like lett heller å skille normal atferd fra det som er alvorlige vansker. Det er derfor også antagelig at svært få barn henvises for atferdsvansker når de er små i førskolealder. Altså, når kommer henvisningen? Når de kommer i 8, 9, 10, 11, 12 års alder. Fordi at da er det ikke noe tvil lenger. Altså, da har man over år sitt at man går ikke over, det var ikke normalt. Men det er mange, mange indikasjoner langt tidligere enn det på at et barn kan ha alvorlige atferdsvansker. Men det er ikke så lett alltid å skille fra det som er normal atferd. Derfor så er det veldig lett for hjelpere og foreldre å gjensidig forsterking av hverandre og innta den holdningen at det her går over. Vi venter og ser. Alle barn er da litt vanskeligere av og til. Det er jo ikke unormalt. Det som kjennetegner alvorlige atferdsvansker, det er at det ikke bare er ett symptom. Altså, barnet er ikke bare trassig hver gang det skal legge seg. Det er det vi kaller et kluster av symptomer, altså flere symptomer som opptrer samtidig innenfor dette spektret som har med atferdsvansker å gjøre. Frekvensen på vanskene er høyere enn det som er vanlig for vanlige barn. Det varer lenger når vi begynner å se litt nærmere på det. Varer mer enn et halvt år. For eksempel, som er et av diagnosekriteriene, de forekommer veldig ofte ikke bare sammen med foreldre, som veldig ofte de vanlige atferdsvanskene gjør, for det er en samspillsproblematikk knyttet til noe som har skjedd mellom foreldre og barn, men alvorlige atferdsvansker, de kan ofte forekomme i andre settinger, også utenfor hjemme, sammen med venner, i barnehage, skole, sånne ting. Det som også er for at en atferdsvanske skal være en alvorlig vanske, det er at denne vansken, eller de vanskene, eller kløstre av vansker, er nødt til å gå utover barnets vanlige fungeringer. Så det går utover den psykosociale fungeringen. Enten så blir belastningen i familien så stor at foreldrene nesten kollapser og mister ikke oppdrageroppgaven sin, eller andre barn vil ikke leke med dette barnet fordi at det slår og sparker og ødelegger og ikke samarbeider og de tingene her. Eller lærere og førskolelærere blir oppgitt fordi at man mestrer ikke barnet, og barnet finner seg ikke direkte i de andre arenaene. Så det må gå utover den psykososiale fungeringen for at vi skal kunne kalle det en alvorlig vanske. Det som vi også vet veldig mye om nå, det er at alvorlige atferdsvansker som starter tidlig, altså i løpet av førskolealder, som kommer til uttrykk i flere settinger, som vedvarer gjennom førskolealder, som ikke går over når sånne vansker vanligvis bruker å gå over, som varer over skolealder, det gir økt risiko for utvikling av alvorlig antisosial atferd i tenårene og voksne alder. Dette er den gruppa som blir fremtidens tungkriminelle, noen av de barna her, hvis ikke vi får hjulpet dem. Så det med tidligere tiltak er særdeles viktig,
for å bryte den her negative mulige forløpet som kan skje. Så jeg kom tilbake til, det skjer selvfølgelig ikke for alle, men det kan skje. Hvordan oppstår angst? Det var ofte mange forklaringer på det. Det ikke lenger noen som tror at det en enkel årsak til at atferdsangst oppstår. All forskning, og dette jo en tematikk som har forsket seg deles mye på, viser at det komplekse sammenhenger mellom ulike risikofaktorer og ulike beskyttelsesfaktorer, eller manglende grad av beskyttelsesfaktorer i livet, som avgjør at en atferdsvanske utvikler seg og blir alvorlig. Det kan være risikotegn ved barnet selv, det kan være, og det er det særlig det med et negativt temperament som gjør det som slår ut. Det kan være familiefaktorer, sånn som at fordi at barnet hadde et vanskelig temperament, foreldrene var usikre, det ble et negativt samspill, det her ble stående, eller det kan være foreldre som sliter med egne vansker, som usikre, som har psykiske vansker, som har store livsbelastninger, som gjør at energi til det å være oppdrager ikke er det som kreves for å kunne ta seg av et barn som ekstra utfordrende. Dette barn som krever noe ekstra, og det belastning både for barnet og i familien, så får vi det som kalles dobbel risiko, og det blir uendelig mye vanskeligere å håndtere det her. Barnehage, skole kan være en risikofaktor for de barna her. Altså, noen barn utvikler atferdsvanskene i barnehage og skole fordi at de finner seg til rette i de pedagogiske settingene. Andre barn tar med seg atferdsvanskene sine inn i barnehage og skole og fortsetter å ha dem der, fordi at barnehage og skole ikke greier å møte vanskene og bare med å opprettholde dem. Atter andre barn kan oppleve at atferdsvanskene for en stor del forsvinner når de kommer over en ny arena, fordi at barnehage eller skole faktisk greier å tilpasse herre barnet så godt at barnet får den beskyttelsen eller det påfyllet det trenger for å utvikle seg. Så det å komme over i barnehage og skole for et barn som allerede har atferdsvansker innebærer en mulig risiko for at problemene vedvarer blir verre, men også en mulig mulighet for at vanskene kan avdempes eller avhjelpes. Sånn at barnehage og skole særdeles viktige arena for barna her i forhold til å ta medansvar for utviklingen av vanskene. Og brannforbrenner kaller jo det når et barn går over fra å ha bare hjemme inn i en pedagogisk setting som en økologisk overgang. Og enhver økologisk overgang innebærer en risiko og en mulighet for et utsatt barn. Så det betyr at pedagoger må virkelig se sin besøkelsestid i forhold til disse barna her. Nærmiljø og samfunn kan også være faktorer som bidrar til problemutvikling eller demper problemutvikling for den gruppa her. Som ofte ser det som en surium av faktorer fra alle de her stedene som med på å påvirke eller som med på å gjøre at atferdsvanskene vedvarer. Og det flere risikofaktorer som i barnets liv, det øker sjansen for en alvorlig skjevutvikling og til vanskeligere barn å behandle. For har barnet mange risikofaktorer til stede i livet sitt, så er det ikke alltid like lett å behandle med en metode, en innfallsvinkel. Det behøver ikke å være nok. Og det er jo det denne forelesningen kommer til å handle om. En god del av barn som har atferdsvansker hjem, har det også i andre settinger. Cirka 50-60% har atferdsvansker både hjem og i barnehageskole. Så det betyr at ganske mange av denne gruppa har dobbeltproblematikk, hvis vi kan kalle det det. De barna som har denne doble problematikken, de er ofte generelt mer aggressiv enn de barna som har atferdsvansker enten bare i barnehageskole eller bare hjem, og som gjør denne kontekstskapte vanskene. De strever mer med relasjoner til foreldrene sine enn andre barn og oppførsvansker, til pedagoger og til andre barn. De strever med aggresjon og med den sosiale fungeringen sin mer enn de som har oppførsvansker i en setting. De har det vi kaller spekter av vansker. I vår egen studie så fant vi at de barna som har det jeg kaller dobbeltproblematikk, altså både hjemme og i barnehage og skole, at de hadde større problemer med aggresjon, med konsentrasjon, oppmerksomhet og også med internaliserte vansker til det sosiale vansker i barnehage og skole enn barn som bare hadde atferdsvansker hjem. Og i vårt prosjekt hadde alle barn alvorlige atferdsvansker hjem. Så de som hadde den doble problematikken, de hadde en veldig sammensatt og kompleks problematikk som kom til uttrykk særlig i barnehage og skole.
Og vi vet at det å ha vansker i flere settinger øker risikoen for vedvarende problematikk. De herre barna har behov ikke for endring bare på ett område, men på mange områder, og det bør få betydning når vi velger tiltak for herre barna, og ikke minst når vi evaluerer effekt av tiltak. Da må vi ikke slå oss til om at det har skjedd noe på en arena. Vi må også sjekke om de herre barna har fått en bedre fungering på alle de arenaer hvor de har store vansker. Hvis ikke vil de fortsatt være i risiko. Hvor mange barn er det som har alvorlige atferdsvansker? Når jeg snakker om alvorlige atferdsvansker, så for å virkelig dra det opp til et nivå som er alvorlig, så liker jeg å ta utgangspunkt i diagnoser, altså diagnosen trasslidelse og atferdsforstyrrelse. For hva et barn en diagnose, så er det ingen tvil, da er det en klinisk gruppe, det er ikke innenfor normalatferden. Da har vi satt lista ganske høyt i forhold til hva vi definerer for alvorlige atferdsvansker. Utenlandske studier viser at ca. 3% av hele barnepopulasjonen har ODD i gjennomsnitt, altså trasslidelse, og ca. 2% har atferdsforstyrrelse for å komme til disorder. I Norge så er det ikke gode studier som har sjekket diagnoser, men vi har normeringsstudier på en spørreskjema som heter Eiberg, som indikerer at tallet er vesentlig lavere i Norge. 1-2% regner vi med at barnebefolkningen i Norge har det vi kaller alvorlige atferdsvansker. Da på herre på diagnosenivået mer. Både trasslidelse og atferdsforstyrrelse har høyere forekomst hos gutter enn jenter, både i førskole og skolealder, men i tenårene så er det helt. Så jentene har en oppblomstring sent i forhold til atferdsvansker, i forhold til guttene som har det jevnt hele veien. Forskjellen er størst for de mest alvorlige atferdsvanskene, altså det vi kaller atferdsforstyrrelse, som er det med å lyve og stjæle rum og slå og slåss og de her tingene her, og mer lik for det vi kaller trasslidelse, som er den her negativistiske opposisjonelle atferden, som er veldig nervierende i relasjonene, men det er farlig for andre. Altså atferdsforstyrrelsesdiagnosen er jo en alvorlig diagnose som går på å krenke andres rettigheter og krenke normer. Det som også er at mange av de her barna har ikke bare det ene, de har gjerne begge deler. Mer enn halvparten av barn som har den alvorlige atferdsforstyrrelsen har også trassproblematikken. Altså de har alt. Og det betyr at de er særdeles vanskelig å forholde seg til for alle voksne og barn som har med dem å gjøre. Det er også høy komorbiditet, altså det betyr at flere diagnoser opptrer samtidig hos et barn mellom atferdsdiagnosene og ADHD, ca. Rundt 30% bruker å ha, hvis han har atferdsforstyrrelse, har han også ADHD. Så det betyr at de ikke bare vanskelig å eller utøver normbrytende atferd. De er også uoppmerksomme og har konsentrasjonsvansker og impulsstyrt. Så det her er komplekst. Det som gjør det enda mer komplekst er at også nesten samme prosenten av dem sliter med depresjon og angstproblematikk. Så at det her er ikke unger som har det godt inni seg. De har det subjektivt sett ofte veldig fælt selv. Og det betyr at de her barn som er tøff i trynet, de går på andre og er kjempebars, men hvis de får noe tilbake, så blir de såret og skrik og leise, og de har gjerne dårlig selvtillit i tillegg. Så det igjen viser det hvor kompleks de er å forholde seg til. Det alvorligste forløpet i forhold til de barna som det går riktig dårlig med, og som nå det har vært ganske mange sånn langtidsstudier av denne gruppa barn opp gjennom årene i utlandet, og særlig i USA, viser at et alvorlig forløp for de her barna som har trasslidelse i førskolealder, det er den som da har det, som går over til mer atferdsforstyrrelsesproblematikk, altså det her med mer sånn krenkende, voldelig, regelbrytende atferd i skolealder. De ender over i kriminalitet og rus i ungdomsalder, og i alvorlig antisosial atferd i voksen alder. Og det gjelder 10% av de småbarna som har trasslidelse som små, kan være i risiko for dette forløpet her. Det betyr at tallet er ikke så stort, for vi så at tallet som har trasslidelse er ikke så veldig stort. Men for de individene det gjelder, så er dette et ufattelig tragisk livsløp, og det er også et tragisk livsløp for samfunnet. For dette her er den gruppa som koster samfunnet aller, aller mest. Så igjen så viser jo det bare hvor viktig det er å ta tak i disse barna når de er små, når vi kan gjøre noe. Og vi har ingen gode indikatorer per i dag på å skille ut hvem av de barna med trasslidelse er det som er risiko for å få herre på løpet, kontra den som får vansker som avtar. Altså vi greier ikke på forhånd å skille det,
Og det betyr at vi nødt til å forholde oss med stort alvor til alle barn som har atferdsvansker i førskolealder. Vi har ikke annet valg, for vi har ikke greid å finne kriterier som skiller problemforløp med noe bedre forløp. Hva vet vi om effektiv behandling av denne gruppa her? Det som mest brukt, og som vi forsker veldig mye på, ulike former for foreldreveiledningsmetodikk. Parent training, altså de kjenner PMTO, WebSIS-13, PCIT, altså det masse metoder innenfor dette området, og de godt forsket på, og de godt dokumentert. Når vi begynner å se nærmere på det, så viser det seg at ca. 2/3 av barn som får behandling i form av parent training, blir vesentlig bedre. Men ca. 1/3 fortsatt har store atferdsvansker etter behandling. De har blitt bedre, nesten alle som får behandling blir bedre, og også veldig mye bedre. Men fordi at problematikken er så alvorlig, så ramler de ikke over i det vi kaller normalområdet. Så nesten alle metoderne viser det samme her, som ca. 1/3 som fortsatt har vansker etterpå. Når det gjelder generaliseringseffekt, altså som betyr det her at når vi gir et barn foreldreveiledning, får det da effekt også over på problemene som barnet har i skole, barnehage eller i forhold til venner, så er det ulike funn fra ulike studier. Noen få studier viser at det skjer en sånn type generaliseringseffekt, og det er jo veldig bra, fordi at da får du stor effekt av et tiltak som har spredningseffekter. Men det nok etter hvert flere studier som viser at denne generaliseringseffekten ofte ikke skjer av seg selv. Vi vet ikke veldig mye om den gruppa som fortsetter å ha alvorlige atferdsvansker etter parent training, altså denne tredje delen. Det mer og mer fokus på det som vi kaller non-responderen, altså dem som ikke responderer sånn at de får normal atferd. Men det er ikke veldig mange studier på det, og det er også litt sprikende funn om hvem denne gruppa er fra de utenlandske studiene. Så det som i hvert fall er sikkert nå i Norge, når vi begynner å ta i bruk her i metoden, er at vi trenger norsk kunnskap på hvem er de norske barna som ikke profiterer i tilstrekkelig grad på foreldreveiledningsmetodikk. De utenlandske studiene viser er at når det er flere komponenter i behandlingstilbudet, altså både foreldreveiledning og eventuelt sosial kompetansetrening, så øker effekten noe. Når behandlingen retter seg både mot hjemmet i form av foreldreveiledning og man har skoleintervensjoner, så øker også effekten. Så det virker som at det å iverksette flere komponentsbehandling på de barna som har de største og mest spredde vanskene, er noe som kan øke effekten. Men her må vi også få norske funn, fordi at vi for det første har heller ikke, det er ikke så veldig mange av de metoderne i utlandet som har de her ulike komponentene, altså de fleste har en foreldreveiledningsmetode, undersøker den ferdig. Så her må vi, tenker jeg, uansett skaffe oss vår egen kunnskap. Og da tenkte jeg over til å presentere studien De utrolige årene for å se på noen av de funnene. Så vi begynner faktisk å ha gode norske forskningsfunn i Norge nå. Både PMTO begynner å få sine funn, og vi i Webstrømprosjektet begynner å få våre funn. Og PCIT-metoden er i ferd med å bli undersøkt nå, så snart så har vi god norsk forskning på dette området. Og da må vi i hvert fall nyttiggjøre oss den kunnskapen som vi har, og jeg tenker også å dele den. I vår studie så var det 127 barn i alderen 4-8 år som ble rekruttert. Det er det da som heter en randomisert, kontrollert behandlingsstudie. I går var jeg på et foredrag hos en forsker som holdt et veldig artig og spennende foredrag som sa at jeg liker ikke effektstudier. Altså, jeg elsker effektstudier, det er kjempeartig, og vet ikke hva går glipp av, tenker jeg. Men det som er viktig, tenker jeg, når man jobber med disse effektstudiene, det er at man forholder seg til funnene på en nyansert og kritisk måte, sånn at vi forvalter den kunnskapen som de studiene gir oss på en klok måte, og ikke blir forført av dem. Studien ble gjennomført ved RBUP i Trondheim og Tromsø, og behandlingen ble gjennomført ved BUP-klinikk i Trondheim og Tromsø. Det er lenge siden de alle barna ble behandlet, de ble rekruttert i 4 semester, en gruppe i hvert semester, fra 2001 til 2003. Vi er i disse dager i ferd med å kontakte dem igjen for en oppfølgingsstudie, og nå har det gått 5 og 6 år i forhold til når de var ferdige med 1 års oppfølging de her barna. Når vi inkluderte barna, så var vi i vår studie veldig opptatt av at vi skulle få inn i studien de barna med de alvorlige vanskene, så vi screenet dem på 2 trinn. Først så ble det fylt ut et spørreskjema som heter Eiberg, som er et enkelt og greit spørreskjema å fylle ut for foreldre.
hvor da de, det var den de barna som skåra i den øverste 10% som gikk videre, altså skåra over 90%. Den ble da innkalt til et barnepsykiatrisk diagnostisk intervju som heter KiddySats. Og de barna som da gikk videre inn i studien, var dem som fikk en diagnose, enten på trasselidelse og eller atferdsforstyrrelse. Alle barna i vår studie hadde trasselidelse, og rundt 20% av dem hadde i tillegg atferdsforstyrrelse. Dette er jo små barn, og forekomsten av atferdsforstyrrelse er ikke så høy i den lave aldersgruppa. Så det betyr at det her, i vår studie, så er det bare barn med veldig alvorlig atferdsproblematikk. Av ulike årsaker så måtte vi ekskludere barn med mental retardasjon og autisme. Det har med at noen av de her barna skulle også få sosial kompetansetrening, og da ville ikke de fungere i de gruppene. Vi måtte også avvise barn med sterke sensoriske og fysiske funksjonshemminger, blant annet på grunn av fysiske, altså lokalene våre, der vi holdt til, så har for eksempel ikke heis i vårt lokal. Barn med ADHD som hadde diagnosen måtte ha vært medisinert i 6 måneder før inntak, sånn at vi var sikre på at ikke det ikke var en ny medisinering som ga effekt og ikke behandling. Og det var 5 barn i vår studie. Når barna har blitt tatt inn og screenet og fylt ut alle spørreskjema og de tingene her, så ble familien altså randomisert, tilfeldig fordelt til bare foreldreveiledning, til foreldreveiledning kombinert med barneterapi, noe som kalles dinosaurskolen, eller ventelistekontrollgruppe. 3 grupper fikk vi. Data fra foreldre, pedagoger og barnet selv ble samlet inn før og etter behandling, og 1 år etter at behandlingen var avsluttet. Og vi driver som sagt i disse dager og har en 5-6 års follow-up igjen. Familien som var på venteliste, de fikk tilbud om behandling etter 6 måneder, og var ikke med på datainnsamlingen da ved oppfølging 1 år. Så ved 1 års oppfølging hadde vi ikke lenger med venteliste. Det er trist selvfølgelig for oss, men etisk riktig i forhold til familien at de da fikk behandling etterpå. Det var et krav som naturlig nok etisk komité la inn i dette studiet. Du kan ikke avdekke at et lite barn har alvorlig atferdsvansker og så ikke behandle det. Det går ikke an, selv om for forskningens del hadde det selvfølgelig vært en fordel. Vi hadde også kvalitativ intervju med foreldre og pedagoger i dette studiet, og det synes jeg også er en styrke med studien, at vi har masse kvantitative data, men vi har også kvalitative data som gir oss en sånn dybdeinformasjon som de kvantitative dataene ikke gjør. Jeg vet ikke om alle kjenner til Webster-Stretten, og bare si veldig kort, altså foreldreveiledning eller parent training, det er gruppebasert behandling det her, hvor foreldre til 6 barn møtes i gruppe 2 timer en gang i uka, sammen med 2 terapeuter. De har 12 møter til sammen, og for det foregår over 12 uker, så er det ferdig. Dette er en pakke, det her er manualisert behandling som da følges ganske slavisk. Foreldrene selv, jeg likte å sa det at de kalte ikke at de var på behandling, de kalte at de var på kurs, fordi at det kjentes sånn ut. Og de sa i intervjuet etterpå at det var noe av det de opplevde som veldig greit. De gjorde ikke noe at det var på BUP, for de følte at de gikk på et kurs. Altså, de var ikke der fordi at det var så farlig og skummelt, og barnet var så sykt og sånn. De gikk på et foreldrekurs. Foreldre lærer i løpet av de her kursene å bruke positive oppdragelsesstrategier, støtte barnets emosjonelle og sosiale utvikling, blant annet i lek, som det fokuseres mye på fordi at dette er snakk om små barn. De lærer strategier for å håndtere eget stress, og de lærer hensiktsmessige strategier for å håndtere negativ atferd. Det er ofte der det har skjært seg, de her familiene, altså de vet ikke hva de skal gjøre når ungen utviser den vanskelige atferden, og de føler at samme hva de gjør, så hjelper det ikke. Det foreldrene sa selv i de kvalitative intervjuene var at de å gå i gruppe var særdeles nyttig, og de opplevde det som veldig ålreit. Og de endelig møtte andre som var i samme situasjon som de selv, det var noe av det som ble fremhevet som spesielt positivt fra deres side. Barneterapi, som da halvparten av barna fikk, dinosaurskolen som det kalles, fordi at verdens eldste dinosaur er rektor på den skolen. Der møtte 6 barn i gruppe, 2 timer hver gang foreldre møttes, men de fortsatte i 18 uker. Barna jobbet der med sosial kompetansetrening, særlig knyttet til det å være venner. Altså, de jobbet med sånne ting som å vente på tur, be om lov, si takk, si noe hyggelig. Altså, helt elementære sosiale ferdigheter som de her barna ikke kan, som de er drillet i gruppe, gjennom videoopptak, som de har sett gjennom rollespill, og ikke minst gjennom bruk av sånne hånddukker,
Men da lille Willy som gjør veldig mye gærlig, og redder skilpadde som ikke ble engstelig, og rektor som da streng og ordner litt opp og sånn. Så, og det også en metode som da antagelig passer de her små barna veldig godt. Vi fikk et utvalg som bestod av ca. 20% jenter, eller 20% jenter, 80% gutter. Det er en ganske sånn normal, vanlig fordeling i forhold til sånn som matfestene skal fordelt i den aldersgruppen. Cirka 30% gikk i barnehage, og cirka 70% i skolen. Ett barn var ikke i barnehage. Gjennomsnittsalderen ble 6,6 år. Alle familier med ett unntak var etniske nordmenn. To familier trakk seg i løpet av behandlingen, ellers fullførte alle. Så vi har 125 familier som var fullført. Det var høy deltakelsesprosent blant alle foreldre i hele behandlingsforløpet, med unntak av de to som også da ramlet ut til slutt. Hva skjedde hjem etter behandling? Her er, det er ikke sikkert dere liker sånne kurver, men den er ikke, det er litt tydelig. Altså, den blåe er dem som bare fikk foreldregruppe. Den rosa er dem som fikk både foreldregruppe og barnegruppe. Og vi ser det her i mors rapport av hvordan matfettsvanskene til barnet endret seg hjemme. Vi ser at den gule ventelistegruppa også rapporterte en ganske stor nedgang på herres spørreskjema. Og vi vet ikke hvorfor, men vi tror kanskje at det har noe med å gjøre at bare det at de svarte på alle de spørreskjemaene, de var på intervju. Det gjorde et eller annet som gjorde at de begynte å snakke mer sammen. Et eller annet virker det, så det virker som de har hatt en effekt. Men det er signifikant forskjell mellom hva som har skjedd mellom dem som har fått behandling og ventelistegruppa før og etter behandling. Det som er interessant er å se at utviklingen for de to grupperne med og uten dinosaurskole er fryktelig lik. Så det er ingen forskjell mellom de to grupperne. Så det her så har jo foreldregruppa alene like stor effekt som det her to komponenten. Og det skal vi se, det ser vi også her. Her er oppdragelsesstrategier. Vi ser først der de negative oppdragelsesstrategiene som har en signifikant nedgang for begge behandlingsgrupperne sammenlignet med ventelistegruppa, og som flater ut, men som da er fortsatt stabil i oppfølgingsperioden. Positiv oppdragelsesstrategi er akkurat det samme, signifikant økning i forhold til ventelistegruppa som ikke har en endring i det hele tatt på det. Og det her er en liten nedgang, den er ikke signifikant, så det er i praksis lik resultat gjennom det ene året etterpå. Igjen ser vi begge behandlingsgrupper samme resultat. Og det er i seg selv et interessant funn. Foreldrestress, det var jo noe av det de her familiene rapporterte fryktelig høyt på før behandling. Altså, de rapporterte at de hadde en veldig stress i forhold til det å være oppdrager. Takket at det er veldig dårlig, strevd med sin egen oppdragerrolle. Meget signifikant nedgang har vi her for behandlingsgruppene. Og det er en liten forskjell her, men den er ikke signifikant, så det er egentlig en lik utvikling der også. Og igjen, likt resultat for begge behandlingsgrupperne. Ikke signifikant forskjell mellom de to behandlingsgrupperne heller i oppfølgingsperioden der. Så det betyr at på hjemmebane så rapporterte foreldrene at 60% av barna skåret nå fra å ha vært i helt klart klinisk område, altså den øverste 10% av barnepopulasjonen, nå skåret dem innenfor normalområdet. 60% av dem. De har gått fra kliniske adferdsvansker til normalavferd i løpet av behandlingsperioden. Når vi sjekket med diagnostisk intervju ved ett års oppfølging, så var hele 67% av barna oppfylt ikke lenger diagnosekravene til trasslidelse. Så det betyr altså at nesten 70% av barna fungerer nå innenfor normalområdet. Det betyr igjen da at 30% fortsatt er i klinisk område. Dette, for å si det kort, så er effekten på hjemmearenaen svært god, og den er helt som forventet i forhold til utenlandske studier. Dette er det normale, det vi kunne forvente oss å finne, og vi finner også det da i Norge. Foreldrene rapporterer i de kvalitative intervjuerne at de er svært fornøyde med behandlingen. Altså det var en sånn, vi som forskere, vi har vært veldig lite involvert i denne behandlingen. Altså, vi tenkte jo at de terapeutene blir jo litt sånn visionerende og litt sånn halleluja. Men når vi gikk inn og snakket med foreldrene, så fikk vi virkelig, altså det var en veldig positiv tilbakemelding i forhold til hvor nyttig det her har vært. Fordi det de sa var to ting. De følte at de taklet barnet sitt bedre, og de har begynt å se på barnet sitt på en annen måte. Selv om barnet var vanskelig fortsatt, så følte de nå at de hadde fått redskapet til å håndtere det. De var tryggere i foreldrerollen, og de tålte ungen sin på en annen måte. Og det er det som kanskje man kan tenke at det er den store gevinsten her, fordi at holdninger i forhold til de adferdsvanskelige barna er veldig viktig.
Men så da, for meg som liker å pirke litt i ting, altså hva, vi kan jo slå oss til ro og si at de norske kundene er like gode som de utenlandske ferdige. Men vi har nå vært litt enige med oss selv i vårt prosjekt, at vi vil også gå inn og se på den gruppa som da fortsatt har vansker, for å se om vi greier å finne ut noen ting på hvordan de kan hjelpes videre. Sånn at jeg synes at i behandlingsstudier så bør man også rett fokus mot dem som har store vansker etter behandling, og under hvilke betingelser er det behandlingen virker for enkeltgrupper som er vanskelig å behandle. Vi bør være opptatt av å finne ut for hvem virker herre behandlingen, for det er ingen metode som virker for alle, det må vi aldri tro, så at vi bør være nysgjerrige på det. Dette er en god metode, men hvem er det den virker for innenfor vår målgruppe? Og når er det herre behandlingen ikke er nok? For hvem er det behandlingen ikke er nok? Og ved å identifisere sånne kjennetegn, så kan vi få innsikt i hva det er som skal til for at behandling kan optimaliseres for de barna som virkelig trenger det. Og jeg tenker som hjelpere, så må vi være nysgjerrige på det. Vi må ikke slå oss til ro, fordi om 60% har blitt bedre her, så strever 30% fortsatt riktig mye. Og vi må være nysgjerrige på om vi kan gjøre noen ting for å hjelpe dem bedre. Og jeg tenker at nye studier bør ideelt sett bygge på gamle, sånn at vi kan sjekke ut, altså hva vet vi ikke, hvis vi setter hver metode på den måten, eller med den tilleggskomponenten, greier vi da å hjelpe noen til. Altså vi må tenke i trappetrinn, og vi bør samle sammen kunnskap over tid her, tenker jeg. Det har i det siste vært noen studier som har fokusert på non-responderene, og det finnes nå fra 2006 en meta-analyse, altså der har Rainey og McGrath sett på 12 nyere studier per trening for å se på hva er det som hemmer behandlingseffekt i de studiene hvor de har funnet at de er rapportert. Og de fant i sine studier at det er mest faktorer utenfor barnet selv som hemmer behandlingseffekten. Det har ikke noe med å gjøre, det har med andre ting å gjøre. Og det de sier, som koker ned når de ser på alle de 12 studiene, er at det er lav økonomisk status og psykiske vansker hos mor, som er de faktorene som i størst grad hemmer behandlingseffekt. Og det betyr jo at hvis man jobber med barn som har foreldre med den type problematikk eller den type familier, så må antagelig det gjøres noe annet eller på en annen måte enn tradisjonelle foreldreveiledningstiltak. De konkluderer med at det må undersøkes nærmere om det er parallelt eller etter eller før å behandle direkte mot syv foreldre som er vansker, også vil øke effekten av parent training. Altså her antagelig samarbeid med voksenpsykiatri, foreldreveiledningsmetodikk, altså her trengs det noe helhet. De viser til at økt effekt for foreldre med lav sosial status, det blir økt effekt i den gruppa hvis det ikke blir satt et tak på antall behandlinger. Altså for den gruppa sier de, så ser det ut som det egnet seg dårlig å si at ferdighet er 12 gang. Det blir mer som open-ended problems for den gruppa, sånn at hvis man ser at de har kommet i gang med en utvikling, de trenger antagelig veldig mye lengre tid, så at du tilpasser løpet individuelt til familien. Det sier de ga økt effekt. Og de sier også at sånn, det å ha førstelinjetilbud heller enn BUP-tilbud ser ut til å føre til høyere oppmøte blant de foreldrene. Nå må det sies at i vårt prosjekt som da var i BUP, så var oppmøtet ekstremt høyt for alle foreldre hele tiden, så det er mulig at her i noen forskjell av USA og Norge, men det er uansett verdt å ta med seg at et tilbud i ordinære hjelpeapparatet kanskje får de her foreldrene til å møte opp lettere. Fra vår studie så ser vi at det gikk jo bra med de fleste barna etter ett år. Altså det er et perspektiv som man kan velge å, for det er det koppen halvtom, eller er det en halvfull? Den er jo faktisk bare mer enn halvfull. Altså det gikk bra med mange av dem. Men jeg synes at vi skal ikke slå oss ro med det. Det er 30 barn som representerer en gruppe som trenger mer eller annen hjelp. Det vet vi ikke. Det er et åpent spørsmål. Hos oss så var det også kjennetegn ved barna som skilte de barna fra resten. Altså den 30. De 30 barna var de barna som hadde det høyeste nivået av aggresjonsvansker, oppmerksomhet, hyperaktivitetsvansker og internaliserte vansker før behandling. Så hos oss er det den gruppa med høyest problematikk på flere områder. De med høy sammensatt problematikk på ulike områder. Og så var det foreldre- og familiefaktorer hos oss også, lavt utdanningsnivå, psykiske vansker hos foreldre, høy grad av foreldrestress ved inntak,
og den predikator som predikerer aller sterkest i å havne i den gruppa som ikke kommer i normalområdet etterpå, det det å ha kontakt med barnevernet. Da tenker jeg også, så er det de barna med de største problemene i multiproblemfamilier. Det ingen tvil om at det den gruppa som hyppigst havner i den som ikke kommer i normalområdet etter behandling. Det var også, selv om alle våre foreldre hadde en veldig høy deltakelsesprosent, over 80 tror jeg nesten alle, så var dem som hadde lavest deltakelsesprosent, det virket også inn og økt sjansen på å havne i dem som ikke responderte, så det å ha høy deltakelse, altså få med seg alle delene av programmet, alle behandlinger, virket å være viktig. Og også det å endre negative oppdragelsesstrategier. Hvis dem som hadde minst endring av det, hadde også større sjanse for å havne i den kliniske gruppa etter behandling enn dem som hadde større endring. Positiv oppdragelsesstrategi har virket inn. Så det, og det en del andre studier som også viser at det de negative oppdragelsesstrategiene er viktig å endre. Det der den potente effekten ligger. Det å endre de positive hjelper på langt nær så mye. Det de negative som må bli bedre. Hvis vi ser i barnehage og skole, for hos oss så var det faktisk 83% av barna, ikke 50-60 som i internasjonale studier, som hadde vansker både hjem og i barnehage og skole. Og igjen som indikerer at vi har nok fått rekruttert en veldig tynn gruppe barn i vårt prosjekt. Av de herre barna så var det 100 barn. Nei, av de 100 barna så var det 58 barn, altså ca. 60% som hadde en eller annen form for spesialpedagogisk tiltak. Det betyr at selv om de barna skåret skyhøyt over i klinisk område på atferdsvansker i skolen og barnehagen, så var det 40% av dem som ikke hadde noe spesiell oppfølging i de pedagogiske arenaene. Skjedde noen ting i barnehage og skole, altså den her såkalte generaliseringseffekten av det å behandle barnet med foreldreveiledning og eller barnehagegruppe? Jo, det skjer noen ting. Det ser det til syndelaten ut her, men nå ber dere se på skalaen. Det her er en veldig, altså det ser skalaen her er veldig, det er ikke grovkornet, sånn at endringene er ikke stor. Men det er faktisk en signifikant endring på aggresjonsnivået i barnehage og skole for dem som får kombinert behandlinger etter. Men vi må ikke la oss forføre så veldig med figuren, for hvis vi går inn og ser på tallet her, så selv om endringen er signifikant, så er det bare 17 barn som ramler inn i normalområdet. Så det betyr at det er ikke, hvis vi skal se litt strengt på det, så er det ikke en veldig stor endring for de fleste barna. Og endringen opphører igjen med en gang behandlingen er over. Sånn at her er det en potent effekt, tydeligvis av den to-komponentbehandlingen, men vi har ikke greit, eller skolen og barna har ikke greit å nyttiggjøre seg den, for det kan gruppe i det øyeblikket behandlingen er over. Og vi... Altså her er det 83% av barna som er i klinisk område på aggresjon i barnehage og skole. Her er det faktisk også så mye som 73% som er i klinisk område, så endringen er ikke stor. Og her er de tilbake 80% over i klinisk område. Så hvis vi skal se litt sånn strengt på det, så skjer det ingenting i barnehage og skole i løpet av herre tida. Altså det er en liten dropp for 70 stykker, men de spredt tilbake igjen. Vi sjekket også andre faktorer i barnehage og skole, som sosial kompetanse, oppmerksomhetsvansker, internaliserte vansker, pedagog-barnerelasjonen og foreldre-lærer-involvering. Og der skjedde ingen endringer i barnehage og skole. Når jeg ser på, for morges skyld, så har jeg bare studert i behandlet barna. Jeg har tatt ut ventelistebarna, så har jeg tenkt på, er det noen forskjell på dem av dem som har fått behandling, som har eller ikke har spesialpedagogiske tiltak, for å se om spesialpedagogiske tiltak gir noen effekt, ingen effekt. Ingen forskjell. Altså på tross av spesialpedagogiske tiltak på 60% så er problematikken stabilt høy, og vi snakker her om 1,5 år i de her små barnas liv. Så det mangler noe tydelig på. Er foreldreveiledning tilstrekkelig, alene eller kombinert med barnegruppe? Faen av det jeg prøvde å stille spørsmål om når jeg begynte. Hvem er det som ser ut til å trenge noe mer og noe annet eller et eller annet enn den behandlingen vi har gitt dem i dette prosjektet? Jo, det er de barna som har de største vanskene ved inntak. På aggresjon, på oppmerksomhet, hyperaktivitet og internalisering. Altså, dette er barn som har vansker på tre sentrale utviklingsområder som strever veldig. Dette barna har antagelig flere og mer sammensatte behov som må dekkes, som ikke man greier å dekke gjennom foreldreveiledning alene eller kombinert med denne barnegruppa. Det vi ikke vet, det er hva som skal til for å kunne hjelpe dem, altså trengs det bare at behandlingen har vært lenger,
Det trengs det annen form for behandling i tillegg til eller i stedet for. Altså det vet vi ikke, men vi vet at her er det en gruppe som ikke nyttiggjører seg behandlingen så godt som vi skulle ønske. Barn som har vansker i ulike settinger er heller ikke tilstrekkelig hjulpet med herre metoden, fordi at det ikke noe effekt i barnehage og skole. De må ha tiltak i barnehage og skole, men de må ha noe annet enn det de får. Altså den tradisjonelle spesialintervensjonen, og jeg har også i kvalitativ intervju gått inn og sjekket hva er det vil hjelpe for barna i barnehage og skole, så det har vi også ganske god dokumentasjon på. Det er ganske mangslungen. Det holder ikke. Vi må gjøre noe annet, vi må gjøre det mer systematisk for dem i barnehage og skole, og det tenker jeg noen bruker å ha tatt tak i. Vi ser at de foreldrene som strever på flere områder, altså dem som har egne psykiske vansker, som er i kontakt med barnevernet, som har lavest utdanning, som har høyt grad av foreldrestress, hvem er det? Jo, det er jo foreldre som har mer sammensatte behov. Det er også en vanlige foreldre, for i vår, i dette prosjektet her, så var det alle slags foreldre, det var akademikere, det var foreldre som strev på bare ett område, som strev på mange områder, som var, altså, det var et stort spekter, så det er veldig tydelig hvilken foreldregruppe som ikke har mye å nyttiggjøre seg det her godt nok. Kanskje trenger den foreldregruppen mer tilpasset behandling. Det vi ikke vet, trenger bare behandling som varer lenger. Trenger de hjelp til å overføre det de lærer i gruppene til hjemmesituasjonen i praksis? Trenger de hjelp mer rettet mot egne vansker, eget liv, eget livsstress? Trengs det samordning mellom hjelpetiltak som barnet får, som familien får, på herre området og andre områder? Så her er jo bare, her er det bare fantasien som stiller grenser til spørsmålene våre, så vi må bare være nysgjerrige på og systematisk prøve å finne ut hva er det som kan øke effekten? Jeg tenker at vi trenger mer kunnskap. Og det som jeg tenker er veldig viktig i alle slags tiltak og sekkeverk i forhold til små barn og atferdsvansker, som faktisk er en meget risikoutsatt gruppe, vi må ha en evaluering av effekt av tiltak. Vi har ikke lov til å si at ikke vi er opptatt av effekt av tiltak vi verksetter her i barna. Her er barnevernet inn, så må de være opptatt av om det hjelper det de gjør. Er det spesialpedagogiske tiltak inn, så må de være opptatt av effekt. Og det må alle, det må buklinikken, det må alle. Vi bør rette fokus mot de barna som ikke blir friske for å bruke et sånt uttrykk, og systematisk prøve ut andre strategier og undersøke da øke effekten da. Og jeg tenker at de herre barna, de er henvist til BUP i dette prosjektet, får en av verdens beste behandlinger for atferdsvansker. En del av dem blir ikke bedre. Hva skjer etterpå når BUP er ferdig? Da går de tilbake til kommunen. Hva skjer der? For da sitter kommunen med ansvar for den tyngste gruppa av barn av alle. Hvordan er kompetansen i kommunen som spiller BUP kommune? Altså det her tenker jeg det er mange interessante problemstillinger. Så det bør forskes mer på hvordan optimalisere behandlingseffekt for de tunge gruppene barn. Trinnvis tilnærming. Prøv det, da skreller vi mange av, for det hjelper for mange av dem. Prøv det, da skreller vi av noen til. Prøv det, altså vi må ikke iverksette 20 tiltak for alle, sånt, for det har vi ikke ressurser til. Vi må være systematisk i tilnærmingen her for å se hva som skal til for å øke effekt. Og så må vi antagelig også leve med at noen av de herre barna vil ha kroniske atferdsvansker gjennom et langt liv, og hvordan forholder vi oss som hjelpeapparat og samfunn til det for å støtte barna, støtte foreldrene som skal leve med de vanskene. Men så tenker jeg at jeg var jo i går også og hørte om Berg Eriksen og tenkte at vi som er i herre bransjen kan jo fort bli der han sa vi kunne havne, altså det her er tiltakskåte eksperten, som at vi blir så ivrige for å hjelpe de her barna, vi bare iverksetter enda flere tiltak, så det er klart at vi må lytte til barnet selv, og noen av de barna her formidler et veldig høyt subjektivt stress i forhold til hvordan livet deres var, mens andre gjorde ikke det. Altså barna er forskjellige dem også i forhold til hvordan de takler sine vansker. Vi må lytte til familien og deres samlet behov, sånn at ikke vi nå blir overivrige og gjør for mye på vegne av dem, samtidig som at vi må være opptatt av å prøve å hjelpe den barnegruppa her. Jeg har ett minutt til spørsmål. Det er fantastisk interessant, og du må ikke nevne den meningen, men det er en ting til helsestasjon. Ja. Gjennom at du deler ordet der. Og så er det forhold til perspektivtak, i forhold til hva slags perspektivtak. Så er det forhold til andre tredje intensjoner. Men
enkelte kommuner i dette landet. Hva slags sjanser har de i forhold til de ventelistene som vet hva som skjer? Og det er altså det flaukulturelle mannet i de barnehage. Det fjerde er... Du har snakket om det synlige omkring dette, en del dokumentasjon. Da tenker jeg, hvordan er det denne dokumentasjonen synlige på sentrale styrelser? Fordi at du leser det, du ser det fremstyrt, du står jo litt av det som atferdsutviklet. Men altså synliggjøring av dokumentasjonen på forskjellige utenfor, synlige er den saken. Jeg har jo ikke tid til å svare på de spørsmålene. Det er veldig relevante spørsmål du stiller, og jeg tenker en ting som er særdeles viktig, det er jo at altså, vi barn her er jo i barnehage og skole nå, fordi at vi i Norge har den politikken vi har med alle barn i barnehage og skole, og det er fantastisk flott, og det er masse muligheter i det. Men vi kan jo stille spørsmålet, har det vært fullt ressurser på? For at når vi snakker med de her lærere, eller pedagogene rundt i barna her, så det er pedagogene med et hjerte for de her barna som er så stort. Og det er ingenting av det negative, den avvisningen som vi lærer som i internasjonale studier. Nei, det er en omtanke, en omsorg, den som det første ungen har tenkt på når jeg våkner, den siste ungen har tenkt på når jeg legger meg. Jeg prøver alt jeg kan hele tiden for å legge opp rundt den ungen. Og hvis jeg lykkes med det, så føler jeg at jeg driver plattform med de andre barna. Noen lærere sa at de gjorde motsatt. De sa at jeg kan ikke bare fokusere på den ungen, det går ikke. Men da følte de også at de gjorde et forferdelig dårlig arbeid for den ungen. Så det er helt klart at i skolen og barnehagen, sånn som den er med mamma og barn, så har de ikke sjans til å jobbe så systematisk. Men nå skal også det sies at det mangler fryktelig mye på systematikk her. Så systematikk i hverdagen vil antagelig også gi en effekt. Det er ikke bare snakk om ressurser, det er også snakk om kompetanse. Men jeg tenker vi må ikke glemme ressursspørsmålet her og ikke overlate. Altså, det her er noen av de barna som er vanskeligste takler for alle. Så ellers så er jeg veldig enig med deg at det her er kunnskap som... Men det som er, så er at myndighetene vil helst høre om at det her går bra for 60%. De er ikke så hyppende på at du er mer om den 30%. Så det er jo et ansvar for oss som er litt opptatt av nyansering. Uten at det står sånn grunn ut av at det her ikke kommer til å få de fleste. Det er det myndiggjørende metoder som fremmer mestring. Det er sånn at det er viktige metoder, så det her er noe vi gjør har alt for å gjøre. Og da må vi gå luft.